For marinaden trenger vi 250 gram naturyoghurt, og det har vi allerede oppe i skåla. Og vi fortsetter med 60 ml frisk presset sitronsaft. En spiseskje frisk ingefær. Et hvitløk. Eller to. Kom igjen, spiseskje paprikapulver. To teskjeer havsalt. Og en halv teskje med kurkuma. Og cayennepepper. Så nå kommer marinaden over kyllingen. Nå må vi blande godt. Derfor er det viktig å skjære et lite snitt inn i kyllingen, så marinaden kommer godt inn i kjøttet. Da var marinaden over, og nå må dette stå med plast over i kjøleskapet i 6-8 timer. Nå har kyllingene ligget mye over 6 timer i hvert fall, kanskje 7 timer i marinaden i kjøleskapet. Jeg tok det ut for en halvtime siden og har børstet av marinaden med en bakpensel og tørke litt med tørkerull eller sånn vanlig kjøkkenpapir. Og nå må jeg ta og olje inn kyllinglårene litt grann før vi tar og griller dem. Og de skal grilles på først et par minutter på direkte varme på hver side, så de får fine merker av grillristen. Og så legger jeg det til side på indirekte grilling og griller videre. Ja, kanskje til sammen sånn ca. 45 minutter. 40 minutter kanskje. For å teste om de er ferdige, så kan man ta og stikke med en liten spisgjenstand inn i kjøttet. Og hvis det kommer klar saft ut av det etter 40 minutter, så er de egentlig ferdige. En annen ting som er kjekt er jo, kanskje har du brukt denne metoden for å kjenne om kjøttet er ferdig når du steker eller griller biff. På kylling kan du egentlig bruke den samme metoden. Ja, da vet du det. Olivenolje. Ja, det heter den skal tåle høy varme. I hvert fall 200 grader. Det er raffinert olje, det er ikke kaldpresset vanlig virgin olivenolje. Det er gjerne en tendens til at de ikke tåler sånn høy varme som jeg har på grillen, men nå skal disse her ikke ha så høy varme heller, så jeg kunne like gjerne brukt den andre. Så, nå har alle stykkene fått en fin rund farge på hver side. Og det er tid for å kjøre dette her på indirekte grilling. Temperaturen på grillen er ca. 200 grader. Jeg skal prøve å få den litt ned. Dette er en Weber 57 cm, så den klarer det. Nå skal de ligge ca. 30 minutter. Jeg har brukt 10 minutter på å gjøre den brune, så nå gjenstår det 30 minutter. Og denne grilltangen her, den går jeg og vasker nå, for den har jeg brukt på alt rått kjøtt. Og heretter så er kjøttet stekt og ferdig, og da vil jeg ikke få over de eventuelle bakteriene som er på denne, så den blir vasket nå. Dette ser godt ut. Kyllingen har nå fått riktig temperatur, 76 grader, i det tykkeste stykket på kjøttet, og da er det bare å si at vi er ferdige, og det har tatt akkurat 45 minutter. Tandoori chicken! Have some fun, baby. Just singing the blues, yeah, yeah.